Her er jo det Enemy Freaks of Nature. Se på den da! Ja. Nice. Er det Shrek? You got a huge challenge. Don't try to kill them alone unless you have a knack for finding the weak points. It's a Shrek. Skal vi ta Shrek? Jeg kan prøve. Vi må få se hvor epic vi feiler. Jeg hopper ut nå. Ja. Er det Shrek? Skal bare lage en video skal hete. Er det Shrek? Helvete, han kiva jo! Wow! Oh my god. In the face. Han heter Holler. Ja. Holler! Holler back Shrek. Nå skal vi drepe han. Nei, faen så fanden. Hola, girl! Vet du hva? Oh, my good lord. Nå hiver han på meg. Ja. Jo. Jeg så ikke at du hever meg. Jeg dufter deg. Pain in the rear. Au! Han spytter! Nei, det er en spytter her. Nei, det er den der hvis... Det er en spytter også. Hvor faen er han da? På siden her. Ah, det er en zombie også. Oh my god, can I fucking get my sword out? I'm dead. What? Faen, det er farlig. Vi må være forsiktige, vi kan jo ikke være sånn en gang hos før, nei. Hvor er du da? Der? Jeg vet ikke om jeg klarer å redde deg der, jeg kan prøve. Ja, det spørs det. Hva er shockwaven her, det er evig range. Vent, jeg tror jeg redder deg. Oh, sweet. Godt, hopp inn vinduet her. Jeg drepte denne løken. Ja, ok. Poison. Hopp inn her. Giller du meg? Ja. Vent du da. Jeg må bare se deg først. Nei, search. Ja, for du er sånn inni meg. Der er F-Y. Åh, oh, thanks. You're welcome. Ja, vi kan kamuflere oss. Ja, så kan vi være inni her også. Sånn at han ikke... klarer å ta over. Men du, nå har en molotov. Skal vi bare se om det skader han, skal vi se. Og så er firecrackers, så hvis vi gjør sånn. Sånn. Det har ikke blitt natt enda, så jeg tror det er sånn et akkurat tutorial mode. Ja, det må være det. Det er lyset på, ja. Ja, det er, of course. Fuck. Fuck. Du løper han, du bor på. Der, ja. Nå hiver han. Men mister han helse, da? Nei. Må sikkert slå av armene på en eller annen måte. Ja. Oi. Oh my god. In the face. Nei, jeg tør ikke kunne slå han der uten å ha sånne jævla camo, i hvert fall. Fuck you! Pass deg nå. I'm dodging! Åh, oh, no! Kom igjen, kom deg opp. Jævla zombier der ute, da. Kom igjen, stein. Oi, oi, oi. Skal jeg hive på meg nå? Ja, vi driter, jeg har en forløp, ja. Ja, jeg tror det. Holy shit.